Hei, her ser dere et bilde over kan si, ulike flaggtyper da, i Europa etter andre verdenskrig. Jeg heter Jan Erik og er historielærer, og nå skal vi se på kan si, overgangen fra kan si, krigssamarbeid til kald krig i Europa. Vi skal da se på kan si, disse fredsslutningene, om de har bidratt til fred og forsoning. Og for så vidt hvordan da det kan oppstå noen nye si, konflikter og kriger som en som konsekvens da, av andre verdenskrig. Dette er Berlin i 1945. Altså, det er bare et eksempel. Og vi kan gjerne si at Europa er på en måte år null etter andre verdenskrig. Hvis vi ser på dødsoffre, og det er jo estimerte tall, så er det nærmere 70 millioner, har man regnet seg frem til, som mistet livet. Og det som skiller fra tidligere kriger er at de fleste er jo sivile. Og anslagsvis så mistet Sovjetunionen 27 millioner, Tyskland 10 millioner, Polen 7 millioner, og disse holocaust-offrene, altså de som var kan si, offer for det grusomme som skjedde mot jødene, så ser dere tallmaterialet der, og det er spesielt av Polen med sine 3 millioner som på en måte er, utgjør da, hovedtyngden. Men det finnes også kan si, et Europa i ruiner, og der så finnes det flyktninger. Altså folk som da på en måte ikke hadde på sett og vis noe hjemland. Cirka 85 000 befant seg da i de tyske områdene. Men det fantes også mange, mange tyskere som på en måte måtte flykte fra spesielt da Sovjetunionen da, og den okkupasjonen som foregikk der, og som var på flukt kan si, tilbake til Tyskland. Og blant de materielle ødeleggelsene så var det jo på sett og vis sånn at byene i Tyskland var utbomba og lå i ruiner. Og alle kan si sånne moderne funksjoner, vann, noe over hodet, tak over hodet, altså alt som på en måte karakteriserer et moderne samfunn er borte. Når en stor verdenskrig er over, så skal forholdene normalisere seg. Hvordan skal man få det til? Det er forferdelig mange offre som krever oppreisning og rettferdiggjøring. Og da må noen dømme og noen må gjenreise. Og i den prosessen så oppstår dette begrepet seierherrenes justis. Det er de som vant krigen som bestemmer hvordan dommene skal falles og hvordan oppbyggingen skal foregå. Og i Tyskland ble dette gjennomført i alle hovedsak i den såkalte Nürnberg-prosessen, hvor allierte dommere, det vil si russiske, brittiske, amerikanske, franske, satt og dømte de tyske krigsforbryterne. Og de la en veldig hård hånd som grunnlag for det at krigen hadde vært så grusom. Og da sier man etterpå, dette var da seierherrenjustis, for det var de som det var seierherrene som la premissene for utforming av dommene og beskrivelse av skyldspørsmålet. Når det gjelder Nürnberg-dommene, så var jo dette opplagt seierherrenes justis. Men hvem andre skulle egentlig gjennomføre en så omfattende prosess mot et så omfattende og destruktiv regime som det tredje riket under Hitler? Det måtte jo være de som hadde vunnet krigen. Så kunne man si at man kunne velge en internasjonal uavhengig kommisjon eller domstol til å gjøre det. Men det fantes ingen uavhengig kommisjon, fordi alle stormaktene og alle de viktigste maktene i verden, de var deltakere i denne krigen. Det som man da stiller spørsmålet om, var seierherrens justis rettferdig? Var det riktig å dømme slik som de gjorde, og kunne de gjort det annerledes? Dette har man da forandret synet på etter hvert, delvis. Men jeg tror i all hovedsak så la Nürnberg-domstolen til grunn at her måtte først implementeres helt nye rettsprinsipper, slik som krig mot menneskeheten, blant annet,
og nye, nytt grunnlag for å tenke stort når det gjelder å opprettholde rettferdigheten igjen. Så seierherrenes justis i denne sammenheng er på en måte en feiltolkning når det tenkes bare negativt på det. Det var også positivt for at det ga grunnlag for ny rettstenkning, og stort sett så kom vel Nürnbergdomstolen vel fra det som skjedde. Men det som da var begynnelsen på oppgjøret ble jo en lang fortsettelse med de store krigsforbryterprosessene, særlig mot konsentrasjonsleirvakten og så videre. Slik at det tyske krigsoppgjøret, eller oppgjøret med den tyske tredje riket og deres utøvere, det fortsatte jo langt inn på 60-tallet. Og det ble da stadig mildere etter hvert som tiden skred frem. Men det var hele tiden på en måte seierherrene som administrerte det, selv om det gradvis ble overtatt av tyske domstoler og gjennomføre oppgjøret. Skal vi se litt på virkningene. Og du kan si disse store aktørene, imperialistiske aktørene, altså Frankrike og Storbritannia, de er jo på en måte svekka. Og det fremstår nå nye, kan si, supermakter som Sovjetunionen og USA, og de er jo på sett og vis motstandere av da, og støtter opp under da, frigjøringen i koloniene. Men det er klart det er egne motiver de har. Altså kanskje Sovjetunionen med å spre revolusjonsideene, USA kanskje for å slippe til med sine produkter. Men det er også en tanke om å skape en, eller ha en drøm om en bedre verden, sånn at man forsøker på nytt nå å etablere en internasjonal organisasjon, og det er jo da FN vi snakker om. Med en tanke om å redde kommende slektsledd fra krigens svøpe, som to ganger i vår livstid har brakt usigelig sorg over menneskeheten. Og menneskerettighetene, og først erklæringen og etter hvert konvensjonene, de skal jo da på en måte forsøke å skape en internasjonal domstol som forhindrer da det man har vært vitne til da. Men også krig, eller konflikt, kald krig. Og vi skal nå se på spesielt da den første delen, altså etableringen av kald krig i Europa. Så kommer de andre, kan si, fasene i andre videoer senere. Ok, nå skal vi se hvordan den kalde krigen ble etablert. Det foreligger jo en gjensidig skepsis mellom det kommunistiske og det kapitalistiske system. Og disse ideologiske motsetningene, de oppstod jo ikke i 1945, de er jo på en måte har bakgrunn i fortiden, som den russiske revolusjonen, som kan si, ideene om kapitalismen som fiende. Og så kan man også si at skepsisen den blir ikke noe mindre når vi får denne ikke-angrepspakten i 1939. Og angrep på Sovjetunionen førte jo til et krigsarbeid, altså et alliert krigsarbeid mot Tyskland. Og man stilte krav om en betingelsesløs kapitulasjon, det vil si at Tyskland skulle ikke gjøre fred med en av partene, men en betingelsesløs. Og du kan si oppgjøret etter krigen, det skapte jo for så vidt nye konfliktlinjer. Og dette her blir veldig mye tydeligere. Så USA med en kapitalisme og en frihandel, og man hadde vel en tanke om at FN skulle da være en sånn type garantist for da både at koloniene ble frigjort og generelt fredsarbeid i verden. Men man kan også snakke om at USA ønsket tilgang til markedene i disse nye selvstendige kolonilandene. Det er på en måte en del da. Mens Sovjetunionen de hadde en planøkonomi og en sentralisert ledelse, og de så på USA som et kapitalistland og Vesten generelt, som utnyttet fattige land og undertrykte arbeiderklassen.
Skal vi se på litt av hvordan propagandaen på en måte fremstiller denne konflikten. Her ser dere et sovjetisk kan si propaganda, at det er kommunisten som på sett og vis frigjør verden fra sine lenker, eller kapitalistlenker, og de skulle da få frihet ved å bli løftet ut av fattigdom, i hvert fall sånn det blir fremstilt. Mens fra kan si, USAs side så ses det som at det er Stalin som mer eller mindre merker verden rødt, eller gjør verden kommunistisk. Og de så på kommunismen som en farlig bevegelse som er motivert av misunnelse. Her ser dere et kart over si, Europa med fargekoder, så skal vi bruke de litt til å beskrive si, utviklingen i Europa. Allerede i 1945 så sier Stalin noe sånn som at denne krigen er forskjellig fra alle tidligere. Den som erobrer et område innfører sitt eget system så langt hans hær når frem. Dette kan ikke være annerledes. Sånn at her handler det om å posisjonere seg da ved kan si, krigens slutt. Og deres ønsker er vel kanskje det som står her, altså en militær buffersone og en ideologisk sperre mot vest. Mens Churchill, som for så vidt ikke blir gjenvalgt i 1945, han lanserer da denne jernteppetalen, hvor han beskriver at fra Østersjøen til Adriaterhavet har det senket seg et jernteppe over Europa. Og hans erfaring fra krigen hadde lært han at russerne bare har respekt for styrke, og han appellerer da til USA om å på en måte stoppe denne utviklingen. Siden Storbritannia er på en måte litt sånn knekjørt etter krigen. Så begynner, spesielt da fra 1947, så begynner USA det vi kaller en oppdemningspolitikk, altså et forsøk på å stoppe den utviklingen som skjer i Europa, spesielt da i øst. Og de kommer med det som defineres som Truman-doktrinen. Og eksempelet her er egentlig et oppgjør mellom kommunister og kan kalle det nasjonalister da, i Hellas og for så vidt også i Tyrkia. Og en støtte til å så frigjøre Hellas fra en potensiell si, kommunistisk maktovertagelse. Og da blir det fronta altså, litt sånn generelt. Altså, de snakker om det frie folk som kjemper mot forsøk fra væpnede minoriteter eller fremmede interesser på å vinne herredømme. Og i det så ligger det at USA vil gå inn og støtte motparten i en type revolusjonsforsøk, eller hvis Sovjetunionen, som er da fremmede interesser, på en måte deltar på en måte en av side i konflikten. Samtidig så lanserer også utenriksminister George Marshall det som heter Marshall-planen. Og dette her er kan si, gaver og kan si, billige lån til europeiske land som ønsker å få og ta imot. Fordi de ser jo at kan si, det kommunistiske alternativet kan være kan si, lukrativt, eller i hvert fall motiv da, også for andre europeiske land. Men ved å forsøke å stabilisere økonomien og støtte det, så klarer man på sett og vis å avverge da, den potensielle fare det eventuelt blir. Og da kommer det en, hva skal jeg kalle en Marshall-plan, som en rekke land, spesielt da i vest, mottar. Og så kan man si at det, som et sånt propagandautspill så var jo Marshall-planen en suksess.
fordi Sovjetunionen nekter jo sine, kan si, områder, altså sine, det som skal bli Østblokka, da, å motta dette her, for det forplikter til mer åpen økonomi, som bryter da med denne sovjetiske planøkonomiske modellen. Nå skal vi se en liten filmsnutt om hvordan Marshallhjelpen ble tatt imot i Norge. Dette er Hammerfest våren 1945. Rundt i Europa lå ruiner etter mange byer større enn denne. Europa kjørte ut for bakke. Utviklingen måtte stanses, ellers ville konsekvensene melde seg over hele verden. Det innså sambandsstatenes utenriksminister George Marshall. Han foreslo at USA skulle støtte Europa med mat og råvarer, så gjenoppbyggingen kunne komme over i et bedre spor. Et utarmet Europa var en fare for demokratiet og for Amerikas velstand. Da tilbudet om Marshallhjelp kom til europeerne i 1947, så fikk jo også den norske regjeringen dette på bordet, og de vurderte i første omgang at dette var ikke nødvendig for Norge å ta imot. Så til tross for alle problemene som norske regjeringen visste at den hadde, så ønsket de da å se an om de skulle ta imot Marshallhjelp. Norge forsøkte å forholde seg nøytral i den konflikten som var på gang mellom USA og Sovjetunionen. Det å skulle ta imot hjelp fra amerikanerne ville jo da bety å velge side. Men så ble den krisen mer alvorlig enn det regjeringen hadde sett for seg, så de gikk til slutt med på å ta imot hjelp fra amerikanerne. Det amerikanske senatet bevilget 17 milliarder dollar, og vedtok at nesten hver dollar skulle være en gave fra det amerikanske folk. De stillet bare én betingelse, samarbeid. Europeerne måtte opprette en egen samarbeidsorganisasjon. Og da opprettet de OECD, og så skulle amerikanerne ha en representant i hver hovedstad, en egen liten administrasjon, som skulle følge opp bruken av Marshallpengene. Og i løpet av 40-tallet og litt ut på 50-tallet så skjer det en del ting som splitter Europa i to. Så når du ser på dette bildet her, så er det sånn at du har da det som kalles Warszawa-pakten, eller sovjet-allierte land, som du ser merket der. Du ser selv Sovjetunionen. Og du ser også Jugoslavia, som er på en måte en mellomløsning, altså en sånn type tredje vei, som er på et vis sentralisert og kommunistisk, men uavhengig av Sovjetunionen. Og så har du da det som skal bli NATO, som blant annet Norge er med, som er merket blått. Og så har du da de nøytrale statene som Finland og Sverige, apropos norsk, nei, finsk og svensk NATO-medlemskap i dag. Så vi får da to forsvarsallianser, altså du får da NATO, og etter hvert så får du det som kalles Warszawa-pakten. Og her ser dere på sett og vis da hvordan Europa på sett og vis blir altså delt i en østlig og en vestlig del, og knyttet til forsvarssamarbeid. Nå skal vi se spesielt på Tyskland. Tysklandsspørsmålet. Og nå har det jo for så vidt vært to verdenskrig hvor Tyskland har vært involvert. Og man har jo forhåpentligvis lært da den forrige gangen, altså det som skjedde i Versailles. Men inntil videre så blir det en enighet om at man skal dele Tyskland i fire okkupasjonssoner, og Sovjetunionen, som har på en måte vært de største kostnadene i krigen, de skal få krigsskadeerstatninger fra samtlige soner. Og dere ser også at Frankrike blir på en måte regnet som seierherre. Så Tyskland ser sånn ut med to okkupasjonssoner. Målet er at Tyskland skal slå seg sammen, altså
bli en selvstendig stat etter hvert. Men det er her, kan si, de ulike interessene blir veldig synlige. Det samme skjer i Berlin, som dere ser, som ligger da inne i den østlige delen. Og så er dere også ser hvordan Berlin er delt opp. Det som skjer nå er at Stalin og Sovjetunionen forsøker å på en måte egentlig fryse mer eller mindre Berlin og teste egentlig hvor langt er vestmaktene villige til å gå. Så det de gjør er at de stenger alle veier inn til Berlin og på sett vis prøver å sulte de ut. Amerikanerne svarer med da en luftbro. Det vil si at under denne blokaden så flys det matvarer og andre ting inn i Berlin, luftveien, for å på en måte stå på kan si, vestberlinernes side. Da. Og dette her er på sett og vis et sånn fiskebein i halsen, som jeg kaller det. For det handler jo om at hvis berlinerne, eller vestberlinerne, har, på en måte, har det godt, så vil jo misunnelsen for de store deler av det som skal bli DDR, da. De blir jo på en måte brukt til de grader av Sovjetunionen og deres system. Da. Så selve Berlinblokaden og denne luftbroen, den fremprovoserer jo på sett og vis en deling av hele Tyskland. Altså man innser at Tyskland kommer man ikke til noen enighet i, altså det blir bare på en måte delt og veldig symbolsk. Skille i kan si, øst og vest. Og det som skal bli kan si, veldig sentralt er jo at det som er Vest-Tyskland, eller BRD, da, de blir NATO-medlem i 1955, og da responderer Sovjetunionen og etablerer en egen forsvarspakt, altså det som kalles Warszawa-pakten, i øst, med Sovjetunionen som den mest sentrale, da. Og som du sikkert kjenner, så ender jo dette her med en mur rundt Vest-Berlin. I 1961 så skjer det jo nå da. På relativt kort varsel så gjennomføres det da en, kan si en sånn en oppdeling og en mur. Det tar jo for så vidt flere år før den blir helt ferdig, men her ser du på bildet hvordan da hele Vest-Berlin blir på en måte rammet rundt. Så at de blir på sett og vis en satellittstat, hvor det er få punkter hvor da mennesker kan si, gå imellom. Da. Så blir det på en måte hermetisk stengt på en eller annen måte. Da. Og dette her var jo til 1989 og blir på en måte selve symbolet på den kalde krigen. Hvorfor? Det blir jo solgt inn som muren mot fascismen, fascistmuren. Men det kan si Sovjetunionen og DDR opplever er jo at det er Berlin som er på en måte punktet hvor folk flykter fra øst til vest. Og gjerne unge mennesker med utdanning, de flykter den veien. Så for å stoppe og hindre da det her, for det her bryter jo på en måte med at deres system er det beste, på sett og vis, altså man må prøve å skjerme seg fra det da. Og nå skal vi se en sånn kort animasjon av hvordan denne muren virker.
spørsmål som kan være greit å stille seg nå etter å ha gjennomgått dette her, det jo da dette jernteppet. Og kan dere forklare da hvorfor endte da dette krigssamarbeidet mot tyskerne i et delt Europa i løpet av 1940-årene? Prøv å finne ut og begrunne dette her.